Ventura El kommer nå med modellen Simplex, som er spesielt for bobiler. I den nye Ventura Air-serien så har vi også lufttelt for bobil. Ventura Simplex med sun canopy. Til Simplex fra Ventura Air så har du solskjerming foran, som er et tilvalg, som sippes av og på med glidelås. Ventura Air Simplex har Vintex-materiale, det kjente Ventura-materialet for lang hårdvarighet. Fronten har stor åpning med glidelås til å rulle opp. Alle vinduene har fastmonterte gardiner til å brette opp og igjen. For de varme, gode sommerdagene så har Ventura Air Simplex myggnett i den store frontåpningen. Men skulle det bli ekstra varmt, så har du mulighet til å sippe ut hele fronten. Ventura Air Simplex er også en freestander. Det vil si at du kan kjøre vekk fra forteltet ditt når du trenger å ta en tur med bobilen. Simplexen vil komme... Unnskyld, vi begynner igjen. Simplex kommer med en adapter mot skinnegangen, noe som gjør det enkelt for deg å kjøre bilen vekk fra teltet. Med Ventura Air Simplex så har du god og romslig plass. Når man nå kjører vekk fra teltet og lar teltet stå, så lokker man bare igjen, så blir det et helt eget telt som står på plassen. Du slipper å jakte på ny plass når du kommer tilbake. For å få best mulig innemiljø på varme sommerdager, så er det også myggnetting i sidene i oppholdsrommet. Simplex fra Ventura Air-serien er som kjent luftstenger. To buer og en oppstiver i taket. Hvis uhellet skulle være ute, så gjør Ventura Simplex det enkelt for deg å komme til luftstengene for reparasjon eller utbytte.